Denne gangen har en dunge med skreve som skreen brøt ned for en 2-3 år siden. Og den har nå ligget så lenge her, så at den er bra tørr. Og godt er det, men ellers er det negativ med den skrenebrøtne veien, er jo det at det kan være sand på den, så man må se seg litt før, så man ikke ødelegger sabler. Og sånn har man stått gjennom årene og saga ved før man kom fram til den moderne tid, og man bare bruker kappsager og elektriske sager. Jeg bruker ikke det, for jeg har noe tid å holde på med det her. Jeg har blitt så gammel nå, så jeg slipper å tenke både på jobb og reise bort og pendle på arbeid og alt. Så nå er det bare å holde på med den gamle måten. Det fungerer det jo. Det er så at det ikke bare å sage ved, man må jo også klyve veden. De største kubbene må man jo få i 2 eller 3. Og er de enda større, så må man få dem enda flere deler. Og de små toppene, dem kapper man bare av og brenner dem rundt. Så at det er ikke bare det ene, det er det andre også. I gamle dager var det veldig vanskelig å stelle i stand til jul, for da var det så lite å hjelpe seg med. Man hadde i prinsipp nesten ingenting. Man hadde jo ikke engang hjul til fot, så det kunne jo bli plassert kanskje i en kasse eller noe sånt for å få det til å stå. Og så var det da å klippe litt papir og sånt, som man hadde farget papir og sånt, hvis man fikk tak i det til pynt, og det var i hovedsak alt. At en par til dager før jul så hentet jeg juletreet, for nå har jeg jo egen skog å ta av det her. Og så er det julematen som skal stelles til julaften da i hovedsak. Det er jo da det skal stelles i stand. Og julemåltidet mitt det er julemiddagen julaften, og det består av juleskinke,
innlagt sennepssild, kjøttboller, grønnsakssalat og julesildsalat på potet. Og så deretter, når kvelden kommer og ettermiddagen først kommer, så er det julekaffe og på kvelden risengrynsgrøt. Og det er i prinsipp det hele som jeg har her. Morgenskaffen, det er en meget god ting å våkne opp til. Og særlig nå den lyse årstiden og før påske, så er det jo ekstra fint og koselig. Men det er ikke det at det trives noe godt i alle årstider. Men det lyse som kommer, det er jo stimulerende og noe for seg selv. Jeg har innsett som har lamma, og hun må få litt ekstra forsterking av mat. Og da får hun en slump med småpotater først, og så får hun høy deretter. Så må vi ta skjølet der, og skjære den opp så den blir lettere, ellers å få tak i å spise den.
hva mat og sånt angår, så har ikke jeg noe matbehov for middagstider. Så all frukost og sånt, det hopper bare over, for det er ingen behov for det. Og når klokka nærmer seg 12 på dagen, som var gamle tiders middagstid, da ordner man seg litt mat og spiser litt godt i stedet. Og da må man jo kvile middag etter. Det hører jo til. Og særlig når man begynner å bli litt til årene, så behøver man jo det mer enn tidligere. Og for ellers så, når man har spist middag, så har kvilt middag en stund, i hvert fall en par timer, det kan jo bli opp til. Så er det en kaffeskvett som er 4-3 på ettermiddagen. Og så er det dagens fortsetning av dagens gjøremål av alle de slag. Og så er det litt kveldsmat ved 6-7 timer, noen brødskiver. Og noe mer er det ikke i det hele tatt på døgnet. Så det er så matet, stellet, det er enkelt og greit for mitt vedkommende. Vi skal straks komme. Straks skal vi komme nå. Jeg skjønner at du venter på mat. Ja. Skjønner at dere er sulten. Ja. Så ja. Nå skal vi begynne å gjøre rent her. Ja, gjør det. Vi må gjøre rent først. Er du fornøyd? Ja, vent en liten stund så skal vi komme. Alle sammen skal vi komme. Ja, vi kommer alle sammen. Ja, vi skal komme alle sammen. Vi kommer alle sammen. Og så raker vi alt ruskehøya med gjørsla som blir, og det skjer våre som kveld. Og når vi har fått alt rakt noen ganger opp og fram, så tar vi og koster ruskehøyene i ene luka og gjørsla i den andre luka. Veldig klok og forstandige dyr, og det er aldri noe problem med, men de vet alt hva jeg mener, og jeg vet alt hva de mener. Jeg har lært så mye og ikke trodd at de kunne oppføre seg på en sånn måte. Man skulle ikke tro det, men man ser jo når dyr trives, så sier man det er veldig kloke dyr. Men lille sier vi noe som hadde lamma. Her før påske. På høsten da, var jeg halvandet år gammel. Og jeg kom til fjøsen. Og de visste hvor glad de blir. Så kunne hun feste blikket på meg. Og jeg trodde det ikke, så hoppet hun rett opp i luften. Altså. Jeg trodde nå at de måtte hoppe fram hvis de skulle hoppe. Det var akkurat som skulle vise en sorts akrobatikkdans. Så det er, ja, er syndig forfærd. Ja, de er fantastiske, så de er virkelig noe. Utrolig trivelige dyr, de hører jo hjemme på gårda i naturen, og uten dem så er det tomt og fattig. Man kommer til å se det, særlig når man har vokst opp med krettutstelte dyr. På den tiden han var barn og sånn, så var det jo dyr på alle gårdene. Thank you.
Jag har inrättat mig här akkurat som jag önskar och som jag vill leva och bo. Jag har väldigt mycket stillhet på den här platsen och det är också något som jag sätter stor pris på. Det gör jag nog. TV har jag inte haft på 36 år. Men jag har ju haft det en gång i världen, men här har jag inte något TV och syns inte att jag behöver det. Och heller inte bil. Så att jag lever mycket som förr i tiden och är ganska tillfreds och förnöjd med det. Och skulle behöva någonting därutöver så är det så många snilla hjälpsamma folk som en gång är på platten så att jag har det väldigt gott här. Man tar ju inte ut i en full storm för exempel. Men ellers så cyklar jag under de flesta föreförhåll visst det är något som är virkelig mangel och virkelig behöver. Det är ju alltid någonting som händer, men det är ofta de samma händelser, stort sett samma händelser, går mycket igen. Och många gånger så syns man att det är mycket onödiga konflikter som blåses upp som i grunden inte är. Kanske lönnvärt. Ofta triviala ting. Som vid den tiden han växte upp så var det inte det här saken i hela tatt som hade någon som helst aktualitet i det hela tatt. Mycket av det i hvert fall. Av det som står på första sidan och med stora rubriker i dagens aviser. Man konstaterar ju också att det propageras väldigt mycket för sån ovanlig sport med ski, renning i bratte fjäll och men det virker som om dagens tankegång som att allt är så specialiserat så det ska gå bra likväl. Och det gör det inte alltid. Och det har det inte gjort i gammalt tid heller, men mängden av olyckor och olyckestillbud är så långt, långt större idag än på den tiden.
Ja, nå som våren har kommet, så må man nok ta ned vintergardinen. Og vinduene må nok også vaskes. Ja, hver årstid har sitt arbeid. Ja, når man har fått opp sommergardinen, så er det faktisk som om sommeren kommer mye nærmere. Ja, nesten helt inn i rommet. Det är sånn at mitt potetland är här, det ligger ju ganska öppet och fritt och förhållsvis solfyllt, så att det växer ganska gott här. Det som jag gör, jag tar rätt och slett span och så snurrar det jorden där och pressar den lite sunn med span. Och när det är gjort så hämtar jag gammal gödsel upp under sommarfjösen från året för. Och där är också lite sand i den grunden där, så det blir lite blandat. Och så träcker jag ju regner. Och så hämtar potetkassan och sätter poteten i de regnen. Så strör jag den här naturgörsta över där. Och när det är gjort så går jag bort till mörkkällaren. Och så hämtar jag lite sån ruskehöj som jag också har där som det är lite görsel i. Och så lägger jag över poteten och den görsta som allerede är i regnen. Och då gräver vi över regnen. Och den gödsla som ligger uppe där i form av det höje där, det blir lite varmgång i det, så det gör extra effekt. För det är det som det gäller, att det är lite varmt. Det är inte ofta att vi har det här uppe i vår landsdel. Så det är oftast det som manglar. Och det växer bara gott här. Nej, alltså kunstgödseln, den är ju väldigt lätt att arbeta med, det är inte det, den är renslig och det är lätt att hantera den. Men den är inte så bra för miljö, så allt det man kan ta reda på naturen och den naturgödseln, den är faktiskt bättre än kunstgödseln
På grunn av at hvis det blir nattefrost, så tåler den kålen som har vokst opp av naturgjødsel, den tåler mer frost enn den som er vokst opp av kunstgjødsel. Det skulle man ikke tro, men det har jeg faktisk lagt merke til. Så at, og det blir også litt forskjell på grønnfargen. Den blir lysere grønn med naturgjødsel og mørkere grønn med kunstgjødsel. Men den tåler mer frost, altså. Har bedre for å klare seg. Og resultatet det blir også bedre med naturgjødsel. Takk være det at jeg har raket all ruskehøy ut av denne gjødsla under vinteren, så kan jeg bare øse opp alt i trillbåra på våren og kjøre det ut og kaste det ut med spade, for den er så fint fordelt. Så man slipper altså å bruke sloge så som man gjorde i gamle dager. Og det ville jo være et stort ekstra arbeid, og da måtte man ha hest eller maskinell trekkekraft for å få det til. Arbeidet på denne gamle måten, det tar tid. Så at jeg må gå en 40-50, sikkert 60 gang, at og frem for man får spredd ut alt det her. Så det tar sin tid, som sagt. Når våren er kommet så langt at hela begynner å gå av bakken, så er det tid for gjerdedekorasjoner. Og det er mange, mange strekninger å gå, så at det er mye arbeid. Og der gjerdet er som lavest, det går det helt ned til elva, og der det er som høgst, det går det helt over skogene. Og ikke skjæren så er det så at skreen på vinteren har ødelagt nok så mye. Det har jo hendt at det har vært opp imot 150 og 200 meter sammenlagt. Så det er litt å ta rede på. Og det er noe som man må holde på helt til sankthans som er kvart, også etter sankthans får man bli ferdig med det.
Og ellers er det jo mangt annet som man må gjøre innimellom, altså, for det er jo ganske tungt, for man må bære av stier, både staur og netting og verktøyet, langt, langt. Og det er jo ganske bratt på mange plasser også. Tilbake til tida rett etter krigen. Da var det veldig lite arbeid å få her i bygda. Det eneste som var, det var om man kunne få litt arbeid på gården på sommeren med høya. Og så var det som regel ei og annen vikke med skogplantering inn i Stordalen eller Parasdalen. Og for øvrig var det veldig lite. Noen kanskje kunne få noen dager eller noen vikke med veiarbeid. Og det var stort sett det hele. På den tiden var man jo tenåring, og man vokste opp, og det var det arbeidet som man kunne få, og ingenting annet. Og så kom det seg at de 1956 jobbet her nede på denne gården som vi er her på i dag. Og mannen der, han var elektriker, men han drev jo gårdsbruk også. Og så en dag vi satt ved middagsbordet, så sier han til meg, at du ska köpa den här plassen. Ja, jag. Vad i världen ska jag köpa först? Här är ju ingenting att tjäna. Så att det blir nog heller dåligt med den handeln. Ja väl, så gick det praten över på andra ting och allt fortsatte som vanligt. Så blev det samma höst, alltså 1956 i november. Så reste jag över till Sverige och fick jobb där. Jag kom alltså till ett sted som var en drev sagbruk och där var jag i ganska många år. Så kom jag ju hem igen 1957 på sommaren på ferie. Och då var den man som tillbydde gården till mig, han var död. Og plasten var fraflyttet, så det var en stor forandring. Og så fortsatte det igjen. Jeg var jo oppe på ferien hver eneste sommer, og reste tilbake igjen. Og i Sverige, det var jo i gullgru sånn sett at det var mye arbeidstilfeller der. Så der kunne man bygge opp seg, økonomisk sett. Ja, så gikk jo årene når vi kommer fram til 60-tallet, nærmere bestemt sommeren 64. Da hadde jeg begynt å fundere på om at jeg måtte nå finne meg en plass, kjøpe opp. For hjemplassen, den var jo delt mellom mine to eldste brødre, så der var det jo ingenting. Og det samme var på nabogården også, som var delt. Så skrev jeg et brev til hun som da var gårdseier, men som bodde en annen del i fylket her. Og fikk da svar at det var veldig merkelig. Hun hadde akkurat tenkt å begynne å avventere plassen til salgs. Og så holdt vi da forbindelsen, så kom jeg opp på sommeren i 1964, og så treftes vi. Og så ble handelen avgjort. Man hadde jo bare tre vikers ferie, og så var det jo å reise tilbake når de var gått.
Og så var det jo å betale også. Og så var det å tenke på å begynne å restaurere. Alt lå jo brakt, og alt huset var jo ja, nærmest på ruinens kant. Og alt som var måtte jo bygges opp igjen. Det var jo totalt forfalt, og det hadde jo heller aldri vært annet enn halvferdig fra begynnelsen av. Og gjæren lå nede, alt lå nede. Men litt etter litt så rettet det alt opp seg. Huset ble restaurert, og fjøsen ble restaurert, og det ble bygd uthus til. Og jorden var satt i stand, og da er vi inne på 90-tallet. Da skal jobben min legges ned, der som jeg jobbet da. Så at etter mange, mange år, og etter et veldig langt lerret å bleke, så kom jeg tilbake i 1995, og da var det kun å få elektriske ledninger i huset og få vannsystemet koblet til, så da var det beboelig for vinteren. Ja, så var det musikken, ja. Den har alltid betydd veldig mye for meg. Og som litet, litet barn, da man ikke skjønte så mye, og det sang folke, ikke folkemelodier, men sånne der skillingtrykksviser, som jo også var folkemelodier, mange av dem, så var det et vers der at den gjetergutten hørte bjellas ekko i veggen av et fjell og trodde det var hundra som hadde der sitt spill. Det här med ekko, det skönt vi ingenting av, men det här med att hundra skulle ha ett spel in i fjällväggen, det fascinerade mig oändligt mycket. Och det här, det blev en fix idé. Det kom ju med åren till att inbilda att det hörde en sån smärtlig, underlig musik som inte var att finna i andra instrument. Och så gick åren. Tanken slog mig att en gång skulle bygga ett instrument som kanske hade en så abstrakt klang. Men se, det fanns ju ingenting, särskilt efter krigen när man började bli vuxen då. Så var det ju ingenting att få tak i, så det blev nog heller lite med instrumentbyggning. Det hela som blev, det blev bara en liten gitarr. Väl så kom man ut i världen och i arbetslivet. Och då var det 1957 i ett julesällskap att vært inne der i det selskapet sette på en plate. Og da ble jeg ganske stille. Da var det stille natt som Ulla Katajavuri fra Finland hadde spilt med sitt helt kromatiske konsertkantel. Og det visste ikke engang hva det var for noe den gangen. Så da ble det kjøpt en del av de platen. Og da fant igjen den klangen som i min spede barndom hadde innbyggt meg. Så gikk årene, så reste jeg over til Finland 1967, det var så 10 år senere. Og der kjøpte jeg meg mitt første storkantele, et vanlig storkantele. Senere har det blitt flere, og så har det blitt en hel del kantelemusikk, blant annet. Men det er veldig vanskelig å kunne spille på et sånt instrument, men med årene kan man klare en del. Så at det musikalske har jo betydd veldig mye for meg, særlig det her, men også når man ble litt mer voksen og fikk høre ordentlig klassisk musikk. Og det høyeste og det beste som har skjedd i så måte, det var når man kom på operan og fikk høre og se Svanesjøen og høre den musikken. Da var man fullstendig utslått, men i positiv forstand. Ja, når det gjelder meg spesielt, og det lille som jeg har gjort, det har jo blitt nå en 10-15-20 kantelige melodier på de siste årene, og et og annet i de mellene der.
så sätter jag det aldrig på noter, utan jag tar det rätta luften och börjar bara spela på instrumentet det. Och hvis det accepteras så blir det spelt in på inspelningsband. Ja, här uppe på Skredasberg är det fint att sitta en sån fin sommardag som idag för exempel. Nu är vi ju ute i august. Ja, tiden går ju så väldigt fort. Men visst vi hade varit lite tidigare här, som man har varit många gånger gärna sommaren, så är det en fantastisk fin flora här med nydliga små lyngblomster och regnrosor och många fjällblomster. Och själv om det här berget oftast ligger i skygg under fjället, så är det otroligt hur rik flora det är. Och tillbaka lite till musiken. När jag gjorde en ny plate för 2 år sedan, så har en av de melodien heter Blomsterna på Skredasberget. Och det är nettopp inspirerat från området här. Som ett exempel att nämna. Jeg har gulløye også i andre enda landet her i mandel. Det vokser jo bra, men det her landet er så gammelt så at det blir alt som ljuger, ser du. Enda har jeg vel luket her, ja, minst 5 ganger i løpet av sommeren. Rensa det. Men det er en god plass å vokse, men det er så gammelt. Jeg skulle ha laget et nytt. Ja, det är nog så att det värre får man bara ta som det kommer. Så att nu har det nog regnat snart halv i september. Men. Det går att få den upp likväl. Ja, så var det hva som skal bli her på denne plassen etter min tid. Ja, det har jeg ingen formening om. Og jeg håper bare at dem som kommer etter mine dager, uansett hvem det er og hvor helst de kommer ifra, får oppleve så mye glede som det jeg har opplevd her og på andre plasser der jeg har vært i verden. Jeg har vært veldig heldig. Och skulle man vite det att den som kom efter mig fick vara lycklig och harmoniska här och alla andra platser där de måtte vara, så är ju det bästa man kunde ha med sig i bagagen när man som mig och alla andra ju är på väg mot solnedgången.